Det er tradisjon at kommunestyrerepresentantene får en gave til jul. Det pleier å være en mandarina, en julemann og en bok som ofte er skrevet av en lokal forfatter. Dette året så ønsker vi å gjøre endringer på det, fordi at det er folk i samfunnet vårt som venter å få en krevende og litt vanskelig jul. Og da vil kommunestyrerepresentantene glede med å bidra til at disse får fine og velfortjente julegaver. Både her på Amfisenteret og på Oasen så er det satt opp juletrær i regi av Kirkens Bymisjon. Der er det opp for folk flest å gå og ta et hjerte og kjøpe denne gaven og ha sikkerhet for at den blir levert til noen som gleder seg til å få nettopp den gaven. I Karmøy kommunestyre så har vi strekt oss litt lenger enn vanlig når det gjelder bruk av penger. Dette året har vi sett av 25 000 kroner. Så det er hjertene som ikke blir trekt av folk flest. De skal da kommunestyret kjøpe og dele ut til barn og unge som gleder seg til å få dette. Tusen takk til Kirkens Bymisjon som har tatt initiativ til dette og som også gjør jobben med å pakke inn og få fordelt gavene. Så på vegne av Karmøy kommunestyre så takker jeg for jobben, og jeg får lov å overrekke en sjekk på 25 000 kroner, som da skal gå til å plukke hjerter og gi fine og kjekke gaver. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Helt fantastisk.